Her i Trondheim skal jeg møte slekta til han jeg henger med. Og jeg mener, stedene i Oslo, kjipe, høye skuldre, veldig sterilt, veldig kjedelig. Trondheim, brukbar. Jeg så deg! Prøvde å skremme meg nå. Ja, bø. Jeg skryter av brukbar resten. Ja, jeg var på dassen der. Jævlig kult dassen. Dassen kul? Ja, så får vi se. Få se, kan man gå og se. Nå skal jeg gå og se på dassen på brukbar i Trondheim. Jeg vet det. Ok. Begynner vi med palmer på veggen. Same shit.